Hei, sis. Nå, hvordan går det med kjæreslivet? Non-stop. Skjønner ikke hvordan jeg skal rekke over alt sammen, jeg. Hvor er det blitt av jordbærne? Det var en diger porsjon her. Jep, det var det. Ja, spiser du dem? Du spiste resten av bløtkaken i formiddag. Er du hjemme der, Lillebjørn? Er ikke far kommet ennå? Far? Ja, du husker vel far? Middelaldrende fyr, tynnhåret, halvfet, ut i ben så litt platt fot. Ikke snakk sånn om far. Det er ikke noe veien med føttene hans i alle fall. Det var da rart da. Hvor er det blitt av middagen hans? Middagen hans? Nei, men Lillebjørn, da du sitter ikke der og spiser opp maten til far. Jeg visste ikke at det var hans. Ja, men du sa jo at du ikke skulle komme til middag i dag, du jo. Jo, men du skjønner at jeg... Og det var alt som var igjen av råspiffen også. Hva skal jeg gjøre nå, da? Ja, du må i hvert fall bestemme deg fort, for der har vi far. Du vet hvor glad han er i varm mat når han kommer hjem fra jobben. Kanskje han ikke har noe særlig appetitt i dag, mor? Kanskje han har spist noe i byen? Ja, det var å håpe det, du. Hei. Hei, alle sammen. Jeg holder på å sulte her, det, Liv. Ja, hvor er den hen? Hvor er hva, venn min? Middagen min. Ja, var det ikke det jeg sa? Hva? Du sa hva? Ingenting, skatten min. Du, hvordan er du hatt det på jobben i dag, hva? Jeg skal fortelle siden jeg er så sulten, jeg må ha mat først. Har du opplevd noe spesielt i dag, far? Er den klar? Er det på for noe fint i dag, ja? Rostbiff? Kjempeflott. Ja, men du skjønner det, Oddbjørn, at... Spis opp maten din, gutt. Ja, men du skjønner at jeg... Hva? Nei, Lillebjørn? Du, det er millioner av mennesker over hele verden som ikke får noen mat i dag, så du er så god at du spiser opp. Men jeg... Du skjønner at... Grønnsakene også. Ja. Hvis du insisterer... Ja. Ja. Ja, kom med min, da. Med din? Ja. Ja, med din, ja. Ja, ja, nå skal jeg straks være det. Ja, du får yndlingsretten din i dag, du. Du skal få bønner på ristet loff. Bønner på ristet loff? Ja. Ja, men han får jo råspiff, jo. Ja, men det er en grunn for det, ser du. Hva slags grunn? Ja, du skjønner at... Han der spiser opp maten din. Men du sitter og spiser opp maten! Jeg beklager, far, jeg visste ikke. Den sto i varmeskapet, og jeg trodde at... Vil du ha nært? Ja. Men kom igjen med denne bønneloffen din, da. Ja. Du får spise meg mett på disse jordbærne etterpå, ja. Ja, det er sant. Jordbærne, ja. Ja. Jordbærne? Ja, jordbærne, ja. Åh, jordbærne er borte, Oddbjørn. Hva? Jeg er veldig lei meg, far. Det må jeg spise. Ja, vel, ja. Ja, jeg får ta den bløtkaken som står der inne. Er det han det også? Ja. Vil det være for meget for langt om jeg skremmer meg på listen til en aldri så liten kopp kaffe her i huset, da? Det skal jeg ha, min far. Skulle ikke du forresten slankere, du? Nei, hiss deg ned, Oddbjørn. Du får bare fordøyelsesbesvær. Fordøyelsesbesvær? Jeg har jo ikke fått noe fordøy i det hele tatt, så. Jeg skal hente noen pianøtter til deg, far. Skal ikke ha pianøtter. Du ikke kaste bort appetitten før middag. Nei, du er så ekkel mot gutten, da, fordi om du har hatt en dårlig dag på jobben. Jeg har ikke hatt noen dårlig dag på jobben, jeg. Jeg har hatt en meget fin dag, jeg. Kjempeordre på kulepenner. Ja, og så var det lønningsdag. Fikk jeg 3 måneders overtid, uten skattetrekk. Hvor meget fikk du da, venn min? Ja, fikk nok til å kjøpe meg en ny dress, nytt fiskeutstyr, og nye halogenlyskastere til bilen. Ja, i det hele tatt, jeg har penger nok jeg til å gå ut og spandere på meg en bedre middag. Nei, men nå kommer jeg på at jeg har en fin biff i fryseren. Jeg skal hente trøffel, dine far. Ja, gjør det. Kaffe, din far. Jeg skal hente aftenavisen til deg også, jeg. Han skal ikke ha noe kaffe nå, han. Neida, han skal få en iskald øl fra kjøleskapet, han. Mens han venter på en saftig biff med løk. Her er du, far. Jeg stikker nå og kjøper en deilig krokan i sted, jeg. Ja, gjør det da, men skynd deg der, for den stakkars papsen vår sitter jo her og venter, vet du. Her kommer jeg med aftenavisen til deg. Vær så god, skatten min. Og det er noe vi virkelig trenger, skjønner du? Ja, nei, jeg vet ikke. Ja, du besparer oss for en masse arbeid. Og oppvaskmaskinen, det er ikke noe luksus i våre dager, det. Nei, det er en nødvendighet. Ja, så det. Ja.
Hvordan har vi klart oss i 25 år uten noen da? Fordi noen nødvendigheter er ikke nødvendigheter før man ser at alle andre har det. Da er det nødvendigheter. Ja, visst ja. Jaha, visst ja. Du vil altså ha oppvaskemaskinen. Ja. Du vil ha nye sko. Og du har sagt så mange ganger at jeg skulle få det for deg. Ja. Og hva står på bestillingslisten din, Lillebjørn? Bare 400 kroner. Ja. For to pent brukte høyttalere. Ja. Jaså, ja, visst ja. Ja. Svaret er nei, nei, nei. I tre kopier. I fire kopier. Hold, Bjørn, da. Av og til så føler jeg meg som en lønningspose med bein på. Ja, kjære deg, alle her beundrer da deg fordi at du arbeider så hardt. Og vi forsøker jo også å hjelpe deg, ikke sant? Og gjøre ting for deg. Ja, så? Ja. Jo, jo. Med hva da, for eksempel? Ja, for eksempel... Ja, finn på noe du, da. Jo, for eksempel... Si noe du, da. Ja, for eksempel... Hyllen. Hyllen? Å, ja! Ja! Lillebjørn har satt opp en hylle for deg i garasjen. Det stemmer det, far. Jeg brukte nesten hele dagen på det. Og jeg hjalp han. Ja, jeg var håndlanger. Altså, en hylle? Ja, da. I garasjen. Til å sette sakene dine på. Du har alltid sagt at du trengte en hylle i garasjen. Ja, så vi satt opp en. Spesielt for deg. Altså, en hylle. Ja. Jeg håper du har gjort et bedre snekkerarbeid enn du gjorde med den der sigarettskrinen som du lagde til meg på sløyden. Det var ikke noe sigarettskrin. Det var til mansjettknapper. Å, var det det? Ja, ja. Ja, jeg måtte jo skjære over sigarettene for å få dem ned i der, så... Men nå synes jeg du er utakknemlig, Oddbjørn. Ja, det synes jeg jo. All right. Så la oss ta en liten tur inn i garasjen og se på dette svennestykket ditt, da. Ja, bare vent til du får se den, du. Lillebjørn, den er ferdig, den ikke? Jo, men den henger bare på to tynne spiker. Nei, det er ikke der. Her er den. Og der, ja. Er den ikke flott? Ja, nå kan du sette alle de tingene der på den, og så kan du ta resten opp på loftet, så blir det så fint og ryddig i garasjen, så. Det ser ikke noe særlig solid ut. Å, jo da! Den er så solid, så. Ja, synes du ikke den er verdt en oppvaskemaskin? Ja, og et par sko! Ja, og to brukte høyttalere. Ja, la oss prøve den, da. Ja, du, jeg visste at du ville bli begeistret for den. Kom, nå tar vi en kopp kaffe, du. Kopp kaffe? Hva skal du gjøre? Nei! Hvis jeg først har fått en hylle, så kan vi like gjerne sette den opp på den med det samme, da vel? Jeg gjør det fra siden, far! Jeg gjør det, far! Hvorfor det? Hva er det for noe, da? Er det ikke min hylle, da? Ja, nei, se her, du. Se her, skal du se. Ser du? Ja. Nei, pass deg, far! Det er vel ikke noe alvorlig, doktor Jansen? Nei, det tror jeg ikke. Han våkner hvert øyeblikk nå. Ja, det er jammen flaks det bor en doktor tvers over gaten. Ja, hvordan skjedde det? Ja, det var noe som falt i hodet på ham. Åh. En hylle som akkurat var satt opp. Åh, han skulle aldri prøve å sette opp hyller selv. Sånne amatørsnekkere er livsfarlige. Ja, men det var ikke hans skyld. Ja. Han skulle se å finne seg en annen hobby. Når han ikke kan sette opp en hylle engang uten å slå seg halvt ihjel. Ja, men det var ikke han som gjorde det. Nei, vi gjorde det. Alle vi sammen. Ja, det var vi som slo ham ihjel. Å, ja. Så. Oddbjørn, har du det bra? Far? Si noe da, far. Nei. Ikke la ham begynne å snakke. Det han trenger nå er hvile og ro. Jeg er lei meg for hyllen, far. Far? Åh, Oddbjørn, hvordan føler du deg, hva? Hvor er jeg? Du er hjemme. Hvem er de? Hva mener du, doktor? Ja. Ta det med ro nå, Heglund. De har fått et lite smell i hodet. Ja. Det er meg, Oddbjørn. Det er Liv. Liv? Hvilket liv? Nei, jeg er Liv. Hvem er Liv? Din kone, Liv Heglund. Og dette er Sissel Heglund, og det er Lillebjørn Heglund. Ja, din datter og sønn. Nei, jeg mener sønn og datter da. Du, vi er en familie, du husker da det? Ta det bare med ro, fru Heglund. Det er vanlige symptom efter et kraftig slag i hodet. Det er det vi kaller et midlertidig amnesi. Hva for noe?
Hukommelsestap. Hukommelsestap? Ja, ja, ja. Bare midlertidig. Å, nei. Men da husker han ikke at det var jeg som satt opp hylla heller, da. Ærlig talt, Lillebjørn. Lillebjørn, da. Hvis det skulle være noe, så får de bare ringe til meg da, fru. Ja, takk. Hvem er det? Det er doktor Jansen. Å, doktor. Kan ikke de be disse menneskene om å holde seg vekk? Doktor! Særlig hun der. Sånn, ja. Husker du virkelig ingenting, far? Jo, jeg husker det. Et slags skjul. Eller et uthus, eller noe sånt, med en masse skrot. Du husker ikke en hylle? En hylle? Ja, i dette uthuset. Nei. Ikke mas på han da, dere. Doktoren sa han skulle ha hvile og ro. Ja, hvil deg du, skatten min. Ta det rolig. Litt mer kakao, kanskje? Ja, takk. Ja. Hallo, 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 hallo! Hallo! Hva er det som har skjedd her, da? Hva er det så feil, gamle Oddbjørn, da? Han er ikke riktig bra, Magne. Nei, kom igjen, da! Du er ikke død enda. Har feber. Vær så snill, da. Hvem er denne herren her? Det er naboen vår, din beste venn. Hvem er denne herren her? Du har i hvert fall beholdt din sans for humor. Han fikk et stygt slag i hodet. Ja. Ah! Ja, det var sannelig litt en kul, egentlig. Vær så snill, da. Hva er det livet har gjort med deg nå? Slått deg hume sterke på meg. Hvem i all verden er de, da? Hvem jeg er? Har du mistet hukommelsen? Ja, det er akkurat det han har. Mistet hukommelsen? Ja. Ja, legen sa at det kan skje etter et slag i hodet. Mener du at jeg ikke husker noen ting? Ingenting. Det er helt tomt. Ja, men det kan være alvorlig, det. Alvorlig? Hva mener du med det? Han skylder meg en 50-lapp. Ja, og hvis han ikke husker det, så... Nei, du ærlig talt, Magne, begynner å snakke om en 50-lapp, sånn, og hvis vi... Ja, men jeg beklager, Liv. Ja, jeg synes ikke det er rettferdig at jeg skal lide for det. Ja, men han husker ikke meg engang. Det går nok bra, mor. Han kommer jo til å huske deg før eller siden. Ja, da er jeg vel pensjonert, ja. Da kan det jo være det samme. Vent litt, jeg har hørt om sånne hukommelsestap. Ja, det er bare én redning for det. Og hva er det? Jo, et slag til i hu. Hva? Ja, jeg går og henter hammeren, ja. Magne! Ja. Vi skal pakke godt inn i en klut. Det gjør vi ikke. Vi er nødt til det, Liv. Kan ikke slå han i huet med bar hammer. Vi slår ham ikke i det hele tatt. Hvorfor ikke det? Vi har jo slått den en gang. Lillebjørn, det er din far som sitter her. Unnskyld at jeg blander meg opp i dette, men kunne dere tenke dere å la meg få lov å være i fred? Kanskje han er sulten, stakar. Sulten? Ja. Har han fått middag? Å, ja, han har fått så mye masse. Jeg husker ikke noen middag, jeg. Kanskje du vil ha litt til, venn min? Ja, takk, en liten bit. Ja, jeg skal ordne det, jeg kan du skjønne. Ja, da. Ja, men mor, vi har ikke mer mat igjen, vet du. Jo, da, jeg har et lite stykke lever i fryseren, jeg. Far, avsky jo lever. Ja, men nå som han har mistet hukommelsen, så kommer ikke han til å huske det han vil. Hvordan er det med han? Han sitter i sofaen og sover. Da er han helt fresk igjen. Er det ikke forferdelig, dere? Ikke bli engstelig nå, mor. Ja, men tenk om han aldri får hukommelsen tilbake, da. Tenk om han aldri kjenner meg igjen. Han er jo fremdeles den samme mannen, vet du. Hvis han har blitt forelsket i deg en gang, så kommer han helt sikkert til å bli det om igjen. Jeg vet ikke det. Klart det. Han ser deg, lær deg å kjenne, og blir forelsket i deg. Og gifter seg med deg, og jeg blir forlover, og Sissel blir brudepiken. Tenk at jeg er som en fremmed for ham. En kvinne som han aldri har kjent. En som han aldri har... Aldri. Hvem er det? Kom inn. Unnskyld, men
Når pleier vi å gå til sengs her i huset? Ja, omtrent nå. Ja, visst, ja. Pleier de å gå med meg opp i Irene? Jeg heter Liv. Å, ja. Hvem er Irene, da? Sissel. Jeg har ikke brydd om det, du mor. Fremdeles like tomt. Hva? Hvem var nå det der igjen? Det er din egen sønn. Å, ja, visst, ja. Og det er den eneste vi har. Jeg mener, det der er det hele, hva? Gå opp og soveværelse, du venn min. Du trenger å hvile. Ja. Ja, takk. Ja, hvor er det hen, forresten? Hvor det er? Ja. Det er opp i andre etasje, og så til venstre, og første dør på høyre hånd. Ja. Der finner du en dobbeltseng som du kan bruke. Ja, takk. Ja, da kommer de opp etterpå, da. Nei, ja. En ting til, forresten. Hvilken side i sengen pleier de å ligge? Høyre. Høyre, ja. Mange takk. Nei, bare gå opp til mor. Vi skal rydde opp her ved. Jeg må si at jeg er virkelig litt nervøs, altså. Ja, hvorfor det, da? Ja, han måtte jo spørre hva jeg het. Helt fremmed for ham, jeg. Kanskje han ikke liker meg engang. Selvfølgelig liker han deg. Det er klart det, mor. Bare gå opp og legg deg, du. Hvis han ser noe han drar kjensel på, så er sikkert hukommelsen tilbake på. Gi deg, da. Jeg vil gå opp til mor. Du kan i hvert fall ikke bli sittende her hele natten. Nei. Nei, dere har rett. Ja, jeg får... God natt, mor. God natt, mor. God natt, da. Hei. God aften. Du fant sengen, sier jeg. Ja, takk. Og så fant jeg denne pyjamasen i kleskapet. Ja. Den er min, går jeg ut fra. Ja, den er din. Det er ganske koselig værelse, dette. Ja, jo. Det er det. Har vi bodd her lenge? Du husker meg altså virkelig ikke i det hele tatt? Overhovedet ikke. Du husker ikke engang at vi... Nei. Hva syns du om meg, da? Ja, det er ikke så verst. I forhold til alderen... Takk. Skal du... Du... Skal du ikke snart begynne å gjøre deg i stand, da? Og komme og legge deg? Jo. Takk for det. Det er bare fortsett. Det er ikke farlig. Kanskje jeg skulle legge meg ned på sofaen i stuen i natt, jeg. Nei, hvorfor det da? Er ikke det din eller vår seng, da? Jo... Nei, ikke gå, da. Nei, jeg kommer tilbake. Men mor, hva gjør du på mitt rom? Nå, hvordan ser jeg ut? Hvordan? Og du er kjempefin. Du skjønner, jeg vil jo ikke at han skal synes at jeg er noen grå mus heller. Særlig når han tror at han aldri har sett meg før. Sånn, er jeg ok nå da? Du er flott. Det lukter så rart her. Ja, den har ligget i møllkuler. Fint, jeg vil. Takk. God natt, venn min. God natt. Mm.
Ikke vær redd, du mor. Her har du meg. Oddbjørn. Oddbjørn, her er jeg. Oddbjørn. Jeg ville bare høre hvordan det var med pasienten, ja. Jo, ikke så verst, du. Er han våknet? Ja, jeg skal nettopp opp med frokost på sengen til ham. Ja, var det noe du ville snakke med ham om? Vel, vi hadde avtalt en fisketur, men oi. Hvis han ikke husker det, så... Du, har han sagt noe om den femtelappen han skulle med? Bare undertegne sjekken, far. 400 kroner til firma Stereo AS. Er du sikker på at jeg har lovet deg dette da? Ja da, far, og du lovte meg nye sko. Alt dette var før du mistet hukommelsen. Ja. Sissel, lillebjørn! Noe så lumpent! Å benytte dere av fars tilstand på den måten. Du skal ikke gi dem en øre, venn min. Du har ikke lovet dem noe som helst. Har jeg ikke det? Nei. Liv, ja. Du, det er telefonen til deg nede. Oh? De vil vite når det passer at de leverer den nye oppvaskmaskinen du har bestilt. Hva? Jaså? Skjønner ikke hva han snakker om. Jeg skal gå ned og undersøke dette her, jeg. Nå, vel. Ja, du ser bedre ut, sier jeg. Gjør jeg det? Ja. Jeg skal holde deg litt med selskap, ja. Vi får gå videre. Ja, hei, far. Nå, hvordan føler du deg? De er naboen, ikke sant? Jo. Ja. Ja, det er jo ikke stort vi kan snakke om da når du ikke husker det engang. Det er jo ikke noe vits å nevne den 50-lappen heller da vel. Hvilken 50-lapp? Nei, jeg tenkte meg det. Ja, da kan vel jeg like gjerne gå jeg da. Hvordan blir det med den fisketuren vår i morgen da du? Ja. Ja, den ja. Ja, skal vi si at vi starter sånn med 8:30 da. Ja. Og, vent litt da. Hvordan kan du huske det, fiske? Åh, din jævla... Din jævla luring, du! Du har narret oss alle sammen! Du skjønner at jeg mistet faktisk hukommelsen en liten stund, forstår du. Ja. Men så i går, da jeg skulle gå opp og legge meg, ja. Så begynte det å klare det, altså. Og det har du ikke fortalt familien. Nei, hvorfor skal jeg gjøre det? Nei. Jeg har jo førsteklasses her i senga. Ja, helt, ja. Ja, frokost på sengen, morgenavisen og allting. Jeg har sånn plommen i egget hjemme. Nei, ja. Du vet å få det til, du. Ja, det var moro, skjønner jeg. At du skulle vært der i går. Du skulle hørt da jeg sa til henne. Hvilken side i sengen pleier de å sove, da? Men det beste av alt det var at du skulle sett det uttrykket hennes da jeg sa til henne. Det er sannelig ikke så verst i seg i forhold til alder. Nei, sa han ikke. Og deres hustru heter Gudrun. Ja, Gudrun. Takk, takk, takk. Vi har hørt alt sammen, Oddbjørn. Hei, Haldis. Takk for en natt. Forsøk deg ikke med noen Haldis, du. Se her, oppvaskmaskin, takk. Nye sko, takk. To høytalere, takk. Og en 50-lapp, takk. Bare skriv. Jeg klarer ikke. Hvorfor ikke det?
Jeg husker ikke hvordan jeg skriver navnet mine. Hva?